Det är det som är problemet. Binnar vi på Battlefield då, för att se vad man lät utveckla sig. Ja, jag vill inte mot Mars. Dinus är en klassisk mat. Jag likar helst att se han som Captain Falcon. Jag syns det är morsommare, moonwalken och allt det där. Ja, jag känner, men då får vi se om Dinus får in massa tidlig tipper då, av sikkerhetsstaken. I denna matchen så är chansen är högre på Dinus sin sida, men Niklas kan överraska. För det första, och ja. Ja, jag vill tänka på dashdancing i hvert fall. Og bruker alle motstandene. Så han sa han skulle begynne å ta Amelie seriøst igjen og komme seg inn skikkelig med Yongling. Så vi får se om han holder opp for det. Forhåndigvis ser det bra ut. Ja, hvis han får tatt dyn nå, så er det jo kjempe oppsett. Ja. Da er det sjette siden tar første. Nei, det er ikke hvilken side han ikke, altså. Jeg ville helst ha tomt på denne serien. Ja, femte, ja. Ja, det er riktig, riktig. Se, ja, dyne begynner å... Men er det ikke noe kjent problem med at nå som har kommet over et spesifikt prosent, så har Martin null problemer med å drepe? Fordi ingenting leder inn i typer smashen. Nei, nå må han vente på rulls og alt det der, og ta med det. Ja, han fikk sånn. I begynnelse prosenten, så får du litt oppommer med tilt hele tiden, sånn som mange karakterer enkelte gjør i de fleste spillene her. Men Young Link kan være veldig flink og skape press, altså distanse, men når Dino holder presset sånn som sånn som han gjorde her, hva gjør man? Men ja, jeg ser han går inn på bytte, og så... Åh, jeg trodde han skulle treffe det. Redder seg selv med en bombe. Åh, bombe igjen. Jeg er for liten til å bli truffet, eller? Nei! Det var veldig... Jeg har ikke lyst til å se en early death fra Tonic her. Jeg har lyst til å se om han får inn presset på dyna. Ja, jo. Går det inn ned i en stokk, så har han enda gjort en god jobb. Ja. Altså, det ser ut som han visste han for neste gang, så burde han kunne få han opp presset. Og få han ned på, i hvert fall, et stokk. Truet han med hookshotten med røy på en hel måte. Han prøver å komme med bombe. Litt tidligere bombe. Ja. De der gimmick-tingene er noe du må virkelig presistere og jobbe på. De ekstra add-on-prosentene som bombe og bomberanger. Ja, men du så jo at dine feilbreiner og Loppik landet opp på banen. Hadde Jørgen gjort seg klart med fremover-smashen litt lengre fremover, så hadde det jo vært sånn. Men han fikk det jo i tvang. Ja, han fikk ikke brukt bomberangen der. Da får han legget litt press på dyne, jo. Likt prosent. Uff. Ja, den grabben til Mart. Ufyselig. Ja, hold i distansen. Han er litt redd for... Han må være forsiktig å komme inn i denne matkomboen. Ja. Samtidig så må Jungling presse han ut med alle midlene sine. Ja, siste stokken da, hvertfall. Får han sikre han? Det er nært nå, så jeg liker det. Det er gøy. Det er gøy å se på. Presset kommer. Dette blir masse... Ja, eller ikke. Kom her. Ja, ruller inn. Og... Får han? Ja, jo. Nydelig! Kom han! Kom han! Kom han, Niklas! Det var et godt forsøk. Dette var fantastisk å se på. Kan absolutt ta et game. Eller kan absolutt ta neste game. Jeg ser for meg rynene sånn her anime-musikk i ørene nå. Han har fortalt at han putter sånn tullemusikk i ørene. Så er det masse Nissan, you, this. I ørene hans nå, tenker jeg. Ja, funker det. Følte kanskje de ikke gikk bra nok med Mart.
Jag har inte sett mycket Falcon Game från dina. Bara i långt i bakgrunden liksom. Jag har bara spelat mot Mars och kan få något. Ja, jo. Se på reaktionen till dina att han inte likte att han dör där. Nej, jag tror det är väldigt få som likar det där. Ja. Det var lite grann... Oj. Detta kan inte låsa. Det jag tror på. Ja. Bara inte mista pressen av nu så går det bra. Må bara... Bara inte SD eller något så du mister helt momentum. Ja. Jag tror att det funkar inte med folk. Han har liksom inte fått in några goda hits på Torne. Han bara addit upp sånt på smaken. Ja. Just han grejer att beskytta sig från Lise nu så... Där var första. Men den procenten folk går på nu, det är inte favorit till dina. Det är det inte. Ja, det var det. Det vill faktiskt förundra mig om inte Niklas tar detta game. Ja, det är klart. Jag tror inte att Dina kommer att ta sig. Detta var men, inte ett bra byte av Dina. Kan du säga att Kevin Falcon game tror jag? Tror han går igenom alla när han känner att han kan. Alltså han testar. Ja. Dina testar de olika karaktärerna mot en. På sån... Ja, den är inte Falcon mot Niklas nästa gång liksom. Ja. Ja, alltså han har på något ro och klöra det sina mål första grejen. Ja, det var det. Nydelig. Då tar Niklas i första poäng i bästa fan. Ja. Så är det 1-1 med counterpick till Lyne. Han går i Rostoli i Omar. Väldigt gøy. Ja, prøver seg, men får ikke Chain Raven. Oi! Den er lei. Chain Raven. Når Chain ikke vil at du skal leve, da dør du. Nei, jeg prøver ikke å la det komme inn på den, så... Men, ja. Så mye bevegelse i dine bare leter etter åpningen. Ja, samme med tullekarren. Litt mye fremme. Altså, mye fremme tilbake for å space ut og fake ut. Og, ja. Ja, for at vi får tatt stokken da. Kyn kommer ikke ut til redning. Halvtime for sent. Nei, altså, må få tatt dine stokken. Veldig snart, føler jeg. Før din får enda mer prosent på enda stopp. Ja, det ser ut som det. Hvis dette fortsetter, i og med... De kan ikke, er det sånn at de kan spille på samme bane igjen i beste fem? Det er vel gentleman's regel, så hvis begge er enige om det, så kan de nok det. Normalt sett så skal de ikke... Så jeg antar at dyna har brukt opp denne da, sånn. Ja. Han har jo Dreamland igjen å gå på. Han har ikke vunnet der, så... Ja. Right? Ja. Ja, det er alltid spillere som vinner først har fordelen i banen også. Det viktigste matchen i setet er første match, fordi da legger du opp til ballvalg i resten av matchen. Presset settes helt over for de som bryr seg om det. Hvis de går en stokk ned, det er mange som mister faktisk litt motivasjon. Bare. Ja. Altså moral går ned betraktelig på en suicide. Og så kan de tråde gamet sitt fordi at de ikke greier å kalme hodet nok. Nei, jeg ser Niklas her, han gir ikke opp selv om den gikk ganske tidlig i starten. Han vil ha lidenskap. Sky. Han ville egentlig ikke ha skyen. Det var trollsky. Hvor ofte skjer det liksom?
Du såg att han skulle recovera där och så bara kom Kina och tog emot. Får vi se, blir det någon ändring? Det blir Mart vidare på dina. Inte någon Captain Falcon-prövning? Ska vi skrika Captain Falcon? Kanske Dina är rätt för mycket Captain Falcon för det är inte så många disjoints och hon har alla positivt och kommer i vägen för alla dashdanskar och sånt. Jag tror att han har redan fått en vind mot honom, jag tror att han sikrar det kanske nu. Ja, jag tänker det. Men det är väldigt fint att liksom sikra sig en vind mot. Så la oss säga Martin till Dina då. Få en vind eller bevisa att jag kan ta Martin. När du först har stabiliserat det så har du en utfordring vidare. Så. Ja, det ser bra ut för möjligen förlöp i hvert fall. Nu är det en kombo från Dino också och Tipur, så är väl det stoppen. Jag har bägge för varmet upp bra nu, så pass långt ut i turneringen. Så sweet att få kick in i bommen samtidigt. Jag älskar sådana ting att vara sån. Ja, detta... Det är så vanskligt för dig ut här alltså. Ja, väldigt länge. Yes, första stocken till Lina är ute. Se bombe in i nyttfall, det är väldigt staple för Niklas. Kommer sig väcker till. Han begynte att känna lite grann av tingarna. Ja. På maten. Han må leve så lenge som mulig nå, og hvis han veldig heldig, få tatt stoppen i tillegg. Det hadde vært super. Jeg trodde han faktisk kom til å gå utenfor med den overgangen. Ja, ikke noe skillsted, hva? Åh! Det kan være... Der! Oi, oi! Fire stokkledning. Kom an, få dette gamet, gjør det spennende. Ja. Han må bare holde seg på den prosenten. Utrolig bra bombe, som du nevnte, bombe til det, og bomerangen også fungerer. Ja. Kanskje ikke like bra, men... Ja, det skjer. Det er skadet. Et ekstra stokk. Alt for beskytt nå. Tror du det er litt sånn... Har ikke lyst, lyst til å gå inn, men... Nei, nå vil han at Youngling skal gå inn mot han. Helst, altså sånn... Ikke med bombene, men... Han vil, at, han vil ha litt sånn fysisk kontakt uten bombe og bomberang i stedet. Oi, nå... Der kom han. Han fikk ikke... Han fikk ikke satt han ned der. Der! Ok. Bakke låse til stokket folk, altså... Stabiliserer det nå, det er spørsmålet. Altså, får Dina satt han ut en tidlig nå, så blir det... Det kan være det. Får man fast stokken. Han går opp. Jeg tror han går opp. Hvis han blir gimpa nå... Nei, allerede det. Men... Det kommer ikke du tilbake ifra, nei. Ja, dette er absolutt doable. Power shield da på gangen. Jeg ble skikkelig overrasket når jeg lærte at power shieldet produktivt gjør dem svakere når de går tilbake. Hæ? At? Hvis power shield er produktivt, så blir den svakere på vei tilbake. Vil du inn nok en gang? Æsj! Ja. Men, han har jo ledelsen. Foreløpig i hvert fall. Det er jo, man har en kombo, så... Metallfeltet likte ikke disse ulike... disse her, altså. Nei. Det er som da en leser gettemann, folkbransjen. Der! Gullstjerne! Jeg kan gå og ha det bra. Åh! Fuck.
komma an. Nej, detta... Ja, inte rull in. Nej, inte rull in. Åh, oh, han grejer det. Men... Åh, åh, nej. Det var bra. Det var super attempt då. Ja, ja. Dyn tar det 3-1.